Og I det ferie at tåsa den sørste parten av Johannes evangelium. Vi er ferdig en tjøkken etter evangeliet nå I nok så lenge tog, og vi er kommet til den aller sørste parten, det vil si kapittel 21 og 17 og helt av hånden. Vi får ta oss det om Johannes 21, vers 15 til 25. Den fyrre helten, eller vi kunne også føre til den sørste kapitlen åren, kapittel 20, så videre vi at det var om da Jesus reiste opp fra deion, han borste seg fire I miskon, med til andre lærersvennen, og så kom kapittel 21, her lærersvennene skjei av dem, tar vi over og vi Genesares vatten, eller Tiberias vatten, som det også blir kattlet. Og her kom så Jesus og stod av strandene, med han tar vi over og ute og fiska. Men hadde vært ute med natten, men tar det ikke finne. Og så tar en mann standa av strandene, og han sier vittar om at jeg setter gattene ut etter, høyre med I baten, og tar finner der fullt av fiske, og så kom der til lands, og Jesus møtte dem, og han bedre komme og få seg et eta, og han åt sammen vidt dem. Det var jo de første versene I kapittel 21, og han sier her og åt sammen vidt dem. Men det ser ut til at Johannes, han gjør okkon tilgrøyt, altså Johannes som skriver evangeliet, gjør okkon grøyt at tar kanskje ikke være så helt alvorlige vi støvene, og kanskje særlig Peter, hese her løtene. Johannes skriver, som vi også så og søgnast, I vers 12, og I kapitlen, her Jesus sier vittar, kom I her og få til å kunne ete. Men ønsken av lærersvennen våger seg å spørre han, hvor du? Så tar skilt at han var Herren. Her var en viring, og kanskje øsne en øtte hese løtene, tjå hese lærersvennen, og ta som sagt, kanskje vi huske særlig om Peter, som resten av hesen her kapitlen og I høvesøyten snur seg om. Vi har flere som har haft det her framme, og som vi så ikke atter og atter, og Johannes evangelium, og eisne hinnon evangelium, så var Peter en framfysen med hvor han lev ofte frem av, og så vidt eisne til at han svøk Jesus så dyggelige, og av nok da han trutja ferir, på en åren han døye, åren Jesus døye. Og jeg synes at Peter, da han sier at han her dagen til han om morgen som det var, og at sammen vi Jesus av strandene, så hever han kanskje huksa etter av livet, og også hever huksa at hvert mann Jesus halda med. Og han kanskje for å huksa etter av livet kjøsar, og hvis vi nå teker noen dømer om det her, så kunne vi minnes hinneferien her, tar østene her, vi vattnet, eller ute av vattnet noen, ta var øtne ved hvor Jesus kom til dør, og I vattnet, og Peter, så som han var, og spente på å prøve å genge vattnet, sier vi Jesus, la meg genge vattnet, han får ur vattnet, og ja, hva det hendte, han hukte etter alt noen, så begynte han å søkke. Og kanskje man kan si at George seg for skommen for hin og lærersvennen. Og vi vet at Jesus tog seg flere finner om dette her at han skulle dødja, og en av vi leser om det til Matteus 16 og 22-23, kan lese hans versene her, at da Jesus tog seg om dette her at han skulle fra dødja, ta stendet det her, at ta tog Peter han bortsefra, og for at det var ert hon og sier, God bjerget her, Herre, aldri skal dette hente til. Men han vendte seg og sier ved Peter,
Vik efter med Satan, to som til anstøyt, to huksar ikke det som Gud hører til, men det som mennesken hører til. Og vi kunne færre videre, vi kunne huksa den dagen, da Jesus tok trutjar av sin lærersvenn, og Peter, Jakob og Johannes visser opp av fjall, og her fikk han en ære utkjønt for dem. Og så var det atter Peter som på en av veien kom inn og gav en hosgått om at det skulle bytja seg noen øybor her oppe, noen hus, eller noen stø, og det var nå ikke noe særlig godt hosgått, og som Jesus ikke ville ha vi å gjøre. Og en ære for, var det atter Peter, han førte til Jesus, og det var at her fyrirgjøva. Og han kom en øyelig gav en oppskott til Jesus igjen. Hvordan ofte skulle vi fyrirgjøva? Skulle vi helst kanskje takke røyvan til, da han sier, skulle vi fyrirgjøva tjeiferer, har han så oppskott til Jesus. Og da det Jesus jo, sier vi igjen, nei til, ikke tjeiferer, men tjeiferer, 450 ferer, til vil si, og enda litt. Og så kommer vi til Løyengarsjøvene, da Jesus skulle fære ut til krossen, og da så ut at Jack han veien, da leser vi det Matteus 26, som vi da kunne hitte at her, den så løs, da tok Peter til året og sier vi han, om to så være ødlund til fall, skal jeg ta aldri komme i fall. Jesus svarer i honom, sannelig jeg sier til her, hesa nått, og en herne gjelor skal til trutja ferir av nokta med. Peter sier vi han, om jeg så skal dodja vittar, skal ikke av nokta til. Og så fører der inn, og i Getsemane, og Jesus tok atter trutjar bortfra, langer inn, Peter, Jakob og Johannes, og han sier vittar, veri her og vært vimmer, og han var i deie enge, så han får langer borster, og han be, og så etter hans er det som bløstråper, og så kom han atter til tørra, og som det stendte, og fann tør sovande, og han sier vi Peter, så, tid var ikke menter av vært vimmer, ein tøyma. Og så minnes vi, for jeg takker syndra treet om Peter, at han inne i høveskæren og eller gärna till huvudpressen här tog han svör och hej högra öre av en tjänare och Jesus säger vi en styck svör i sluran där och så kom lötan i gärna kvar han stod och värmde sig samma vid hinon och avnokta Jesus trutja ferir. Og vi kunne lykke hitje på at det sørste ferien at han avnokte han som det stender i Matteus. Her kjennes så løs. Øyne løt og etter kommentar som stod her iver og søtte vi Peter. Så sannelig er stå øyne i øyne tøymon. Malig ut og tåsar sier fra ham. Ta får han å banna seg og sverja. Jeg kjenner han ikke til mann og ut i samme gaul henne. Ta kom Peter og Jesus har i ho, at han har sagt, «Å en herren gjelor skal du trutja ferir av nokta med», og han får ut og græt borskliga. Så døg Jesus, og her stod Peter, ensamadler i myskrenon, og heida ringt. Men så kom dævren, så kom tøyentene, da kvinnerne påska morgon hadde vært ved grøvene og kunne fortelle se fra at Jesus var opprisen, og han hei åpenbæra seg, eller åpenbæra seg øysene for Petre, tverrferer er en her av strandene, som man gjør det 3 fer. Og nå sier det da så her, vi hentar kålelden, som vi leser om, og Jesus har givet dem å ete, og så, man sier knapplega, så for Jesus at tåsa vi Peter. Så kunne vi kanskje huksa hvert måte færre og gjøre noen høtte av Peter, hese løtene,
ta Jesus såleis vendte seg til hansara. Han visste ikke helt, trygg vi jeg halte kommer reisen fram i søvende, han hei sett Jesus, men hva måtte Jesus halte han, alt det her? Og ta Jesus nu vendte seg til hansara, så kanskje vi kunne umynda oss, Peter tanker, eller hoksa ja, nu kommer det. Nu fer jeg at få reia korset, som vi kanskje kunne si. Nu er jeg vrekavur. Nu er jeg dømter og skikkavur av vera. Nu fer Jesus allerhelst jeg minner meg av alt som jeg gjør det skøyft. Alla feriene jeg gjør det med for skommen. Alla feriene jeg leip framme av. Men hvert det vi leser? Jo, til dette. Tøyder hadde ete, sier Jesus vi som Peter, Simon, sonor Johannes, elskar du meg mer enn heser? Han svarer i honom, ja herre, du varst at jeg har det kæren. Ta sier han vi han, føl lamp mine. Oppat og sier han vi han, ærefer, Simon, sonor Johannes, elskar du meg? Han svarer i honom, ja herre, du varst at jeg har det kæren. Ta sier han vi han, ver hyre tja sier mine. Han sier 3 fyrir vi han. Jesus sier 3 fyrir vi Peter. Simon, son og Johannes, hev du med kæran. Peter var tunkur, tog han 3 fyrir sier vi han, hev du med kæran. Og han sier vi han, herre, du varst alt. Du varst at de hev det kæran. Ta sier Jesus vi han, fø sier moin. Skulle jeg give hesen her 3 versen, og hese utsagnen fra Jesus en iverskrift, så skulle det være en fullkommen endur nudjan og endur røysing. Her var ungen avbrøsla. Jesus visste at Peter hei gråte om sina synd. Han kjente hjertet av Peter. Men han ville høyre fra Peter sjølven hans utsøkning om hettar. Og tog spurte han som menneske, altså Jesus, som et vanlig menneske kunne vi si, så hei han alle årsøk til at halta Peter, så som han vært i møteren, omgang karløyka hei til hans herre, at han altså ikke elsker han. At Peter altså ikke elsker Jesus. Men Jesus, han heier en oppgave til Peter, en tjeneste, og tog ville han høre til fra Peter selv. Og så sier, og sier tog dette her, elskar du meg. Han sier ikke vi han, kjenner du skriftene, eller hever du det rødt og lærerne, tog hevas til øysene en tydning tydninga mykje sjølvande, så alt som hever størst tydning for Jesus, tar han hikker av okkon som tjenere skjønner, og til hettar, elskar vi til han. Jeg leser at øyn har sagt såleis om just hettar, og i endurgjøve, spurningeren som Jesus spyr Peter her, egentlig einfaldur, men samstundes rannsakande. Han var einfaldur, tog han taler til kjenslor hansara. Enda et baden veit hva det føler eller kjenner, og hva det elskar. Hei Jesus spurt Peter, trus du? Du omvendur? Hev du trygg? Du føtter av nødjon? Hev du høyla i andan? Så hei helst vært torførere til Peter å svære. Men Peter kunde, ikke at Iva stod, sier Jesus hva kjensler han hei i fyrjonen. Samstundes var spurningren ser rannsakande. Til han så Herren sier, jeg kjenner alle tøyne søv og Peter. Jeg vet hva du har gjort, og hvordan var det vi til medan jeg var sviken og krossfester. Jeg til røyer at glemme alt og fyrirgjøve alt. Men alt må
læresveinar munir hava, og til et satt og elskande hjärsta. Jeg gav til ikke vantande kunnleika og trygg, men jeg vil hava karleika. Så leser jeg ønsett år og hette her. Og så gjerne sier Jesus vi Peter, og i hessen her versen hun her, elskar du med mer enn heser. Det imenska meninger om hva Jesus måtte vite, han sier til mer enn heser. Hva var han måtte vi, og til som sagt imenska meninger om det, men det aller fleste halta at han tar måtte vi, eller faktisk sier, elskar du med mer enn heser, elskar meg, og det var henne lærersveinene som jo var her, 6 lærersveiner. Og det var ganske tog av Peter som en kan vi kunne si at flere for hei reipa om hvordan gaur eller sterskere han var. Mitt annet stender i Marskos 14:20, ta seg Peter vi han, altså vi Jesus, om så atler vera for fatle, skal jeg og ikke fatle. Og i Lukas 22:33 stender, ta seg Peter vi Jesus, Herre, jeg til røyer av fjerde vittar, beg og i fengehus og i deian. Hva skulle Peter svære til det her? Og så sværer han. Og i hessen her første versen vi løser, vers 15, han sværer i honom, ja, Herre, du vorst at jeg hava det kæran. Jesus kunne ha sværet, ja, det var ikke det jeg spurte om, men jeg trykker at Jesus var glad for dette sværet som Peter gav. Og Peter ikke sier, ja, sjølvande elsker jeg til, som annars kanskje kunne være Peter så lykt. Nei, Peter var en brøtte maver, og han synte i Jesu løt og han mjuk løykan som Jesus innskjer er suttja fra øynene og han vil bruka og øynene tjenere. Vi suttja munnen i middelen Heseberget og Jesu versen elskar du meg og hevet det kæran. Og det øysene 2 imiske år av fromalen, ja. Elskar du meg, her det her året agape eller agapao, som det øyne som merker at heva goddomligan, eller treita leisan karløyga til et menneske. Og munte Peter være frøstaver til å si enda det ja, jeg elsker det treita leist. Nei, som sagt, han sier hettar som av frommålet etter fileo, som mer en vina karløyge, og som tjokken tøtt til jeg hever det kæran. Jeg sa at det stender i Dals omsetning, her det omsett til jeg gaur vitte, som også er gaur omsetning. Og ta gjerne sagt dette, så det at Jesus gjever honom, kan man säga, tjänastna i hånd och säger vi han, ta sig Jesus vi han, för långt möjne. Peter var till röjar, han har hjärsta och rött hos det. Han har finnet 4 djöving, och han har insett att han var en syndare. Och Jesus ber han föra långt syne. Han ber Peter djeva människan antaliga föje. Djeva dem att se, alltså Jesus brej luftsins. Och till han nämner lomp och i hela versen så kanske vi får ihåg som småböt, men jag tycker kanske det mera, det kan det också vara. Men jag tycker kanske det mera till att han tåsar om dig som är vojk och i trunne. Det är nyfrälst och kanske ja, man kan säga att det är vojkast i fylgjenom. Och så läser vi i nästa versen, vers 16, att han säger just det samma. Uppåt säger han vi han, Simon son och Johannes,
älskar du mig? Han svarar, ja herre, du varst at jeg har det kæran. Ta sier han vi han, ver hyre tja sier munnen. Her sier han det samme, men her utleter Jesus at her vi mer enn heser, og sier bare, älskar du meg? Og Peter svarer det samme, og Jesus brøyter, og lyder synder på bøyene og sier, ver hyre tja sier munnen. Her viser Jesus Peter at omframt at djeva sier noen, eller fylgjer noen, eller menneskjon, føje, så skulle en øysene være en hyre på æramåter, til å si, løya deg, ansa døymon, og verja deg, være en hyre. Og så sier Jesus det øyne fra treet, i vers 16, han sier 3 vi han, Simon, son og Johannes, hevde med kæran. Peter var tunker, tog han 3 sier vi han, hevde med kæran, og han sier vi han, Herre, du varst alt. Du varst at jeg hevde kæran, ta sier Jesus vi han, fø sier min. 3 nøtte Jesus som år som Peter, hesa 3 her. Her sier han, ikke elskar du meg, men her sier Jesus, vi Peter, hever to med kæran. Og til lykkes som at han kommer, viser hun en av våttan om hans eimjogleika, om hvordan han var brøttor, og han fyrir nyr av hans sti, kunne vi sija, og viser hun at han kan brukast, at han fyrir vil bruka Peter, og at han kunne være settur inn og i tjenestene. Vi kunne spørre, hvordan blir det til at Jesus teker det opp at du tror ikke for? Hva er mange vitt, og det har vi ikke kanskje noe svære på, men det har ofte sagt etter at han vil det her man si at det lykke ofte som tar tror ikke for han er avnokta, han bønt åren Jesus får inn i deg. Så skulle vi lese det neste versen i sin kapittel nå, og det vers 18 og 19. Her stender, sannelig, sier til her, han taler fram ved Peter, ta to varst enkre gjør det du sjølver, og først her to vilde, men ta du var gammal, skal to retta ut hentur tøynar, og annars skal gira til og leia til, her to ikke vilt. Hetta sier han for å vise av hva han skulle dodja, for å dyrmeta god. Og ta han har sagt detta, sier han vi han, fylg mer. Hetta 25. og eisen søgnas affæren at det stender i Johannes evangelium, her sier at Jesus sier, sannelig, sier det her, og ta det så var det akkur kjærlighet som han nå vil det legge den da. Og her så gjør vi til at det selvsamme kunne si at Jesus sier Peter hvordan han skulle dodja. Og øysene at han får gjøres gammel. Helt å være at det tar sender i sin versen her at det stender at du skal rette ut hendur tøyner. Ta bendigt at han skulle dodja av en krosse, som eisen søvan sier okkom. Søvan sier at Peter var krossfester, og at han var etter eknon ikke, vil sagt, var krossfester, vi hadde noen nyretter, til han ikke ville være krossfester lika som Jesus, men ville teka møyra av seg enn til søva, og mulig det rett, mulig det ikke, vet ikke helt. Og så stendte jo i versen her, eller vers 19, hetta sier han for å vise av hva han skulle dodja, for å dyrmeta god. Peter var endorøster. Mæveren vi nekvån brekon og mistøkon, han finnet opprøst. Og Jesus sier honom i rønt og vero at han beger i livesøgnen og i
deia søgnen skulle dyrmeta god. Det vil si at han fikk vite at han bæge og i løyve og deia skulle være gode til dård, vi tog som han skulle virka, og eisne færre i jøknen da han skulle dødja. Og så gjerne det Jesus sier, hetta vi han, fylg mer. Og en einfalt bå, som ikke skulle være så ring, skilt, og som Peter øysene skilte. Og vi kan si at Jesus endurtog kattle som han givet Peter og hinnom fiskemannen av sommerstrand 3 år framman undan da han sier med anna vi Peter og badjansar Andreas fylg mer, så skal jeg gjøre det til mennesker fiskemenn. Nå sier han det atter. Peter var endurrøstor. Han var, man sier, innattersektor og i tjenestene som han, Jesus sier atlenom. Så leser vi i vers 20 og 22, kapittel 9. Peter vendte seg Peter vendte seg og sa at lærersveinene som Jesus elsket kom 18 år, han som la ved brøst hans ved kvøllmåltøyene, og sier, altså han viser av her at det var han lærersveinen som ved kvøllmåltøyene sier, Herre, hver han og sviger til? Ta i Peter og sa han, altså sa Johannes som det var, så sier han vi Jesus, Herre, hvordan vil ta vi Jesus? Jesus svarer i honom, om jeg vil at han skal leva inntil jeg kommer, hva kommer til vi til? Fylg to mer. Etter stenter i hesten her 20. versen at Peter vendte seg og at lærersvenneren kom 18 år. Det bender at Jesus langt over ferden til Golgo, da han sier vi Peter, fylg mer. Og her, og som versen som sagt, her kallar Johannes seg for læresvenneren som Jesus elsker, han som la vi brøst hansara ved kvøllmåltøyene og sier, Herre, hvor han og sviger til? Her var vi kvøllmåltøyene på en år Jesus for ut av Luja, og han sier at øynføra sviger han. Av sammenhengen her skilst er Peter for at han av Jesus ta Jesus har sagt vi han, fylg mer. Men Johannes, sjølvbøyen, for at han av Jesus og Peter. Og det ser ikke bedre ut enn at Peter på en av veien gjør det første misteket. Tog han hukte etter seg, ser Johannes og spyr, Herre, hvordan vil det ta vi Jesus? Hvor Peter spurte han denne spørningen til, vita vi ikke, onker helter til at han er i omsorgen for Johannes, og nå han er finnet å vite hvordan han selv skulle dødja, vil de vite om det samme måtte være ved Johannes. Men Jesus, han svarer på denne spørningen og hentet holdt, om jeg vil at han skal leve inntil å komme, hva kommer til vi til? Fylg to mer. Vi kunne kanskje si at Jesus lukkar som sin til fyrsten vi Peter aktor her og sier ikke blanda to til på i hva jeg gjør vi andre mennesker og hvordan det er vi øren. Det skal jeg takke meg av. Og det er således ganske ofte til oss mennesker. Vi har hod til at hitje rundt om oss og hitje hvordan gongs hinnen, gong det bedre til hinnen enn til mer, hvordan vil det av tøymon. Deiligt og utmerska hvis det av sannare omsorgen. Selv skulle vi takke oss av hver nøren, men i hesum føren vil Jesus vise av det. Det som har størst tøtning for det, Peter, og som har størst tøtning for hvert øynstakt menneske, det at vi fylgja Jesus. Så så vidar vi at vi gjør det rette. Og ta færre vi det her, ta rødt og støvene i for Jesus, og eisene i for øre mennesken, og færre at da heter som Jesus
be Peter være en hyra, og a føa, og a hjelpa, og hava omsorgan. Men det første, det var hettar, blanda det ikke på i, let meg være fremst ut inn livet, fylg to mer, sier Jesus ved ham. Så kommer så kommer det til verset her, vers 23. Tøy kom hette året ut mellom brødrene. Hesen lærersveineren døyr ikke. Og Jesus hei til ikke sagt ved han at han skulle ikke dødja. Men om jeg vil at han skal leva inntil å komme, hva kommer ter vi til? Det verset kan si at hvordan kjøttet at skøyv tøyende færre genka. Og kan også være en avbending om hvordan området til at lese rett og å lusta vel etter hva Jesus og skriften sier. Jeg vet ikke færre av løy. Jesus sier alt, og det ble tidlig opp på en annen måte på en av veien. Så det tydninga mye at vi lusta vel og etter Jesus, og at vi leser skriften at vi teker det her som det standa. Så kunne vi teka et slukt vers som at det Så stender det vers 24. Hettar lærersveineren, hette det næst sørste verset i Johannes evangelium. Hette lærersveineren og vittnar om hettar, og hever skrivet hetta. Og vid vita at vittnesbord hansara sannor. Vi får her, og i hessen næst sørste versen, en vittnesbord om at alt som stender skriva og i hessen evangeliet fra Johannes, som skriver vi uiblåstere fra gode sjølven. Og som vanligt sier han, vi så noen sørstaka eimjugleika, ikke navnsøyt, men han sier at han vittnar om hettar. Han var et egna vittne, og kan tog eisen teka under vi tog som Peter 17 skriva i, og i 4 Petersbrev kapitel 8 vers 16, her stendur det her, tog ikkje var det snilt opphoksaun eventyren vi gynko etter, ta i vid kunngjør det til kraft og kom og Herre okkara Jesu Krist. Nei, vi var egna vittne til hateken hansara. Så stendur eisne i hessen her versen her, altså til 24. Og vid vita at vittnesbord hansara sannor. Her stendur det i flertall, vid. Mulig det Johannes sjølver som i hessen fører noen omtaler seg sjølvan i flertall, men helst det en vottan fra tøymon som var rundt om han, og som han arbeidet sammen vi, mulig fra tøymon eldste og i samkommende og i Efesos, her som Johannes boe. Som votta av her, utan det har vi nevnt, at det som Johannes vil skriva, det sagt. Så kommer vi til det sørste verset, og Johannes evangelium, her det stendur, men øysene mengt anna som Jesus har gjørst. Skulle det han vil skriva, kvart for seg, halte at allur heimeren hei ikkje roma bøkunnen, og i ta høtt å være skriva her. Jesus arbeidde av metallianek til årene han virka i av hesefold. Og det som Johannes og eisne hinner evangelistene skriva av best en everska lytil brottpastor av øtlun han gjørte og sier. Anki at Iva stod heva evangelistene best tidje nokkur få dømer vi og i bøgonsøynon for å lyse til stora versk av gjørende som Jesus gjørte. Det stendur til Matteus, her i kapitel 4, bare for å tenke 8 dømer om det stora vers som Jesus gjørte. Her stendur i
Matteus 4, Jesus ferreis nu alt Galilea, lærte i synagogen torra, prætaka i evangelium rujusens, grøtte kvarja sjuk og alskjens veiklega tja fölkjennom. Han var gyten alt Syrland, og det kom til hans vi öllon sjukon som var heimsøkt, av imiskon sjukdomon og plavon, beget heimen og var sett av ytlen anton, nyfall sjukon og lamnon, og han grøtte deg. Så Jesus var og metalliga virken. Men vi kunne spyrja om Johannes ikke gjør uisonek vi av, da han sier her med enda noen at skulle til å skrive hver for seg alltid at alle heimren har ikke roma boken og ta hadde vi skrive her. Hvor teker han munnen så fotland, kunne spyrja. Det var vanlig ta døvun at, en stod det kanskje øysen det, at gjøre nekve av for jeg grøya fra nøkron som ringt å sette år av. Ein samtøyer med vår Johannesar, jøten Johanan ben Sakkai, som levde fra år 30 til år 90 etter Kristus. Han nytte i øyne hentan her talematen. Han var en endurgiven for jeg sier at her, vær atlur himmelen pergament, alt trø, pennar og alt heveblekk, hei til ikke være nå mykje til å skrive nyer visdommen som jeg har lært fra lærere munnen. Kanskje fikk tyskaren Fredrik M. Lehmann, som levde fra 1838 til 1933, men som bodde i største parten av livet i Amerika, utblåster fra Heson åren, tja Heson her, Johan ben Sakkai. Da han skriver et han velkjente sannsyn, Guds kærløyke større hagre enn penner tunga tolka kan, og som Peter Haberg så mørsterlige hever tøyt til førest. Her stender jo ut i sørste versen, ut i sannsjonen, vær brøtt til blekk kvørst hev av folton, og lofte alt til pergament, til penn kvørst dra og vakser molton, og skrive kjenstor øtlund kjent, Guds kærløyke sier fra, opptorska i kvørst hev fra brun til brun, og i nøvne grum alt himmel kolve gav. Så jeg halde til at vi kunne sige at hese år Johannesar øysene kunne gjøre okkon til avbending at han hoksar ikke best det som Jesus gjør det, men han gikk her nere av hjørne. Men han kan kanskje øyne huksa alt det som Jesus som skapare hever gjørst. Og som vi som enkan mynt av i jøknegångten av Johannes evangelium, så var Jesus samstundet som han var et vanligt menneske til 33 årene han gjekker nere, var han øyne god skaparen. Og skulle alt det være skriva nyer, hver øyneste små loter av øtlund skaparversjonen som god har skapt. Hvordan jeg var bøker i skriver jeg kanskje bare om eia tja åkken. Og så skulle man bli vi i øtlund som veldige skaparversje. Ja, så det spørninger om heimeren her i Roma, øtlund bøkene, og i ta hadde vært skriver jeg. Det kan være nok sann. Men videre i øtlen føren kom det tjøkkenen Johannes evangelium. Det kom til endan av sånn underfotla evangelie som Johannes skriver i, som en etle gammal mæver. Det var råkna vi at han var kanskje en 55 år gammal da han skriver i det. Og det var det sørste som han skriver i. Hine skriftene som han skriver i, da var han vel yngre. Begge Johannes åpenbering og eisen til tro brøvene som han skriver i. Og min bøn
og vevn at jøkken gongten av hessen her evangeliet kan ha vært ankron til sikningar og til frelse. Vi skulle be sammen. Gå ferie, vi takker deg for at vi kunne komme framfor til. Takk for nøyetøyene og karløygatøyene til okkara. Takk for Bibelene, takk for skriftene som du giver oss. Takk for evangelistene. Takk for Johannes, som skriver i dette evangelium som vi tar ikke løyve til av ferie i kjøkkenen. Vi priser og takker deg for ferie at du elsker okkon, og du taler vi okkon, og kjøkken åretøyt. Vi høyler i andan og feir, og vi lærer okkon, og du veløyer okkon. Takk for det, takk for det også at bådskaperen til okkon, til moin, kun einstakken som høyrer, fylk to mer. Feir, vi ber deg om nøye, og hjelp til å kunne fylke til her, og i øtlån, genga tryna løy, og ikke færre av venon. Ikke hitja til høyre og vinstro, men fylke til her. Da ber vi deg om, eller ikke kun einstakken tryna henter som hever hørst og lusta, ber dem å sikna kun einstakken. Prøys og takk at her, tryna døyre bra navn. Amen. Ja, så halte jeg vidt for å synge handan sangen som har nevnt her i det. Og til hessen her sankeren, han nummer 11 i bautjen her. Guds kærløyke større hakre enn pennor tunga tolka kan.